Ja da, han bløs varmluft. Men, som dere så drøv til kjølevæska her. Antagelig så er det hold i registeret. Antagelig så har jeg vært uheldig der. Jeg må ta opp og sjekke. Ja, da har jeg tatt den ut. Jeg vet ikke. Det er mulig det leker en plass. Det er noe åpne i boksen her. Så. Jeg skal fyre opp, og så ser vi. Før vi går i gang med videoen, så vil jeg gjerne si til dere som ikke liker så veldig mye prating, at nå blir det en del prating. Jeg må forklare en del ting. Så om dere ønsker å skippe til et annet segment, så får dere gjøre det. Men i hvert fall, da jeg holdt på med varmeapparatet for å fikse det, så tenkte jeg skulle gjøre det en ren utvendig, det varmeregistret. Jeg brukte først en messingbørste, men det gikk tregt. Så fant jeg ut at ok, jeg får da bare prøve med en roterende stålbørste og være veldig forsiktig. Og det var jeg. Men den roterende stålbørsten tok tak i en kant, og så for den her børsten utover registret, og kanskje er det da det har skjedd at det ble skade på den. Så da jeg oppdaget det at jeg hadde fått en lekkasje, så gikk jeg rett inn på Facebook på en gruppe der og spurte om det var noen som visste av noen i Nord-Norge som reparerer. Svarene indikerte at nei, det er det ikke. Men at det er et firma sørafor som reparerer. Men jeg hadde ikke lyst til å sende det av gårde riktig med en gang. Jeg ville prøve å undersøke om jeg kunne få tak i brukt. Så jeg la ut et innlegg på diverse Volvo-traktorgrupper. Og der er et par karer som har. Jeg venter på litt svar og sånt, men det er ikke noe avgjort ennå. Jeg vet ikke noe pris eller noen ting, men jeg håper jo det at jeg kan kanskje få kjøpt. Men får jeg ikke kjøpt, så må jeg jo sende av gårde til reparasjon. Og som sagt, det er et firma sørafor som holder på. De holder til i Stavanger og heter Radiatorservice. Jeg ringte dem og forklarte situasjonen, og de skulle ha rundt 2500 pluss moms for å fikse den. Og jeg tenkte det var veldig dyrt, så jeg måtte spørre, er det for å lodde de cellene som er ødelagt? Nei, sa han. Vi bytter ut hele kjernen. Og da tenkte jeg da, ok, det rettferdiggjør virkelig den prisen, for det er et utdøende yrke. Det er et håndverk som er på tur bort, rett og slett. Så det synes jeg var en grei pris da. Men jeg ville jo selvfølgelig se litt videre. Så jeg lette og fant ingenting. Men så fikk jeg en link hos en kar på YouTube, en som kommenterte på den forrige videoen. Og han ga meg en link til et firma sør i Sverige, i Kalmar, som driver og reparerer radiatorer og varmeregister. Jeg husker ikke hva de heter, men jeg kan legge opp et bilde av navnet deres. De skulle ha 2500 svenske kroner. Det stod ingenting om det var moms. Vet ikke hvor mye frakt det blir. Men skal jeg få det sendt til Norge, så må jeg betale moms inn til Norge. Det kommer et fortollingsgebyr på et par hundre kroner kanskje. Og så, ja, frakta vet jeg som sagt ikke hva det blir. Men erfaringsmessig så frakt de fra utlandet og inn til Norge, spesielt i nordiske landene, det er ganske dyr. Og det går bestandig med PostNord fra Sverige. Og det tar så mye tid, og man risikerer at tingene blir borte. Så jeg tror jeg legger det litt på is foreløpig. Men så er det jo også en annen mulighet. Jeg kan jo prøve å reparere det selv.
Men jeg har aldri gjort noe sånt før. Jeg har aldri loddet kobber, hverken rør eller radiatorer eller varmeregister eller noen ting av kobber. Så jeg er litt på tynn is der. Men så er det jo det at denne kanalen dreier seg jo om at jeg gjør ting jeg aldri har gjort før. Og mange skrev i kommentarene at ja, nei, det der det fikser du, det får du til. Og noen skrev at nei, du må ikke røre det der, du må ha kontroll på varmen, du må vite nøyaktig hva du holder på med, du må ha rett utstyr. Og jeg er veldig enig med dem. Men så er det jo det at man vil jo gjerne prøve. Men jeg har ikke tinn, og jeg har ikke flussmiddel. Så det må jeg eventuelt skaffe, og det kommer seg på rundt 500-600 kroner hos Claes Olsson. Og da tenker jeg det at ok, hvis jeg kan bruke 500-600 kroner på loddetinn og flussmiddel, som jeg kan få bruk for senere også, og kanskje får den fiksa, så har jeg jo en ganske rimelig reparasjon. Går det ad undas, så kan jeg jo alltid sende den av gårde og få den reparert for 2500 pluss moms og frakt. Så egentlig så har jeg ingenting å tape på her. For å gjøre feil, blir det mer ødelagt, så sender jeg av gårde, får det reparert, og de bytter ut den kjernen i det varmeregistret. Så jeg tenker det at jeg skal først trykksette den her, og så se hvor det er lekkasje, om det er lekkasje. Vi vet jo at det er lekkasje. Så jeg blir å sette ned trykket på kompressoren til 1-2 bar, blinde ene utgangen på registret, og så spraye litt såpevatten på og fylle luft inn i, og se hvor det bobler opp henne. Hvis jeg ikke ser noe særlig med sånn såpevatten, så får jeg bare senke det ned i vatten, og da ser vi i hvert fall om det er lekkasje. Eller hvor det er lekkasje. Vi vet at det er lekkasje. Så jeg tror vi bare hiver oss til med det. Hva i all verden kan gå galt? Da har jeg justert trykket til cirka litt under 1 bar. Sånn, da har jeg stilt ned trykket, og så har jeg teipet på en bit av en finger til en gummihanske på her. Det er ikke sikkert det er tett ennå, jeg vet ikke. Så det jeg tenker jeg gjør det nå med en gang, er at jeg har noen sånne glassrenser. Så jeg sprayer det godt ned her. Og så ser vi. Ja. Skal vi se. Det kanskje beste hadde vært å senke det i vatten der. Ja. Jeg har lekkasjer her. Skal vi se. Det er jo rett opp med den her. Prøv en gang til. Jeg skal senke den i vatten. For her får vi ikke noe ordentlig bilde ut av det. Vi ser om det kan være noe på baksiden her. Her tror jeg det er en lekkasje. Skal vi se. Nei. Spraye ned hele greia her. Så se på denne siden.
Jeg kan høre lekkasjen. Den her i området. Mon tru, når jeg satte på den her, så brukte jeg popnagler. Og vi ser at her i området er den lekkasjen. Popnaglen er der. Kan det være den som er årsaken? At når jeg borret ut her, at bånd gikk for langt inn, og at han gikk i den innerste cella her. Jeg skal senke han i vatten, så prøver vi da. Skal vi se. Vi har jo det bruddet her. Det er her nede, det er en plass det er feil. Så det jeg gjør, jeg stikker den nedi der. Jeg ser det boble der allerede. Ok, vi har 2 plasser hvor det er brudd. Ok. Det er 3 plasser hvor det er brudd. Der i hvert fall. Vi har et helt inne her. Vi har et her. Og vi har et her. Ok. Da kan jeg si med en gang at dette er ikke noe jeg blir å prøve meg på. Skal vi se her. Vi har en lekkasje her, inni der. Og det er imot den her. Hvis jeg begynner å lodde her, tror jeg ikke det blir bra. Vi har en lekkasje her, og vi har en lekkasje her. Så jeg må nok bare satse på å finne en brukt den, eller å få den her fiksa. For det her, det blir ikke jeg å ta i på. Det kan jeg se med en gang. Og det bruddet inni her, jeg kan ikke på noen slags måte se at jeg har forårsaket det, for jeg har jo ikke vært i nærheten inni her. Så det er bakom denne kanten, så helt inni her er lekkasje. Så den lekkasjen har antageligvis vært lenge, og det kan forklare hvorfor at det var så lite kjølevæske på traktoren da jeg begynte med det her undersøkelsene i forbindelse med at motoren ble så varm. Da oppdaget jeg at det var lite kjølevæske. Så det kan være det at det har lekt ut av det varmeregisteret. Så beklager folkens. Det ble ikke noe loddevideo eller noe sånt her. Men da har man i hvert fall funnet ut det noe. Så får jeg ta tingene videre derifra. Vi får se hva jeg finner på, rett og slett. Hvis du vil se flere sånne videoer, så er det bare å abonnere på kanalen. Ring ned i bjella, så får du et varsel når jeg legger opp neste video. Og trykk gjerne like-knappen. Det hjelper kanalen veldig godt. Skriv også en kommentar hvis du ønsker. Det setter jeg veldig stor pris på. Takk for at du så på.